I dagens Hva vil du bli skal det handle om du vil bli idrettsutøver. Og jeg skal faktisk møte en som er verdensmester i idrett. Okay. Hei. Hei. Yes. Hyggelig. Cecilie. Ove. Hei. Hyggelig. Ove. Cecilie Brekkhus, du er profesjonell bokser. Hvor gammel var du da du oppdaget at du var skikkelig profesjonell til å bokse? Nei, jeg prøver å være veldig profesjonell i alt jeg gjør. Så ganske tidlig så prøvde jeg å være veldig proff i alle ledd. Når det gjaldt trening. Hvilke ledd er det viktigst å være proff i? Er det håndledd eller? Nå snakker jeg litt mer om det, altså, alt rundt det å være en toppidrettsutøver. Ok, men før, da du begynte så var du amatør liksom? Skikkelig dårlig? Nei. Nei, det er ikke helt slik. Men du er i hvert fall proff. Ja. Ok. Doping er i stadig økende grad et problem. At idrettsutøvere doper seg for å oppnå bedre resultater benyttes i stadig større grad. Doping. Jeg tror spørsmålet er i hvert fall, har du noen gang dopet deg? Og hvis du hadde dopet deg, ville du sagt at du hadde gjort det i så fall? Jeg har aldri dopet meg. Ok. Men hvis du noen gang hadde dopet deg, ville du ha innrømt at du hadde dopet deg? Mest sannsynligvis ikke, nå. Nei, så jeg kan ikke stole på svaret, altså. Ok. Greit. Må profesjonelle idrettsutøvere dusje hver dag etter trening? Eller ja. Er det frivillig, eller må man? Nei, det er frivillig, men de bør gjøre det. For vi trener ganske hardt, så. Ja, men når man dusjer, må man dusje naken, eller kan man dusje med underbukser på, hvis man vil det? Nei, hvis du vil, så kan du sikkert dusje med underbuksen på. Ok, det er lov. Hører du det, gymlærer? Hvis man vil, så er det lov å dusje med underbukser på. Det sier til og med de proffidrettsutøverne. Så det var litt miss. Okay. Det ser ikke dumt ut. Nei, du ser skikkelig badass ut. Ja. Nå er du klar. Ok. Er det han jeg skal slås mot? Ja. Men skal jeg slå han? Kan besvime dere? Hvor lenge er det vi holder på? Eller hvem er det som vinner? Nå skal dere gå 2-minuttersrunder, og så skal vi prøve å unngå at noen blir knocket i dag. Ja. Ok? Er du klar? Yes. Bra! Du må hilse på han først. Ok. Ove? Shit. Fly som en sommerfugl. Ja, veldig bra. Kjempebra. Bra fotarbeid. Veldig, veldig bra. Bra. Og så må du se på motstanderen din. Og så høyre. Ikke se på meg, dere. Kom igjen, dette klarer du. Det er bare et par sekunder igjen av runden. Ok. Hva? Har det ringt, eller hva er klokka? Ok, ferdig. Nå har vi sett nærmere på hva det vil si å være idrettsutøver her. Og hvis du har lyst til å bli idrettsutøver, så vet du i hvert fall litt mer om hva det vil si å være idrettsutøver. Ok, jeg brukte ikke alle kreftene faktisk, så jeg tror ikke jeg trenger akkurat å dusje og sånn egentlig. Det gjør jeg hjemme.